Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal jeg prøve noe nytt, og det er faktisk 1-2-3-spill. Jeg skal spille det spillet her, Toast Thatch, der man er en toast med en bart. Man skal styre med piltasten og hoppe til alt man greier, og man kan samle smør og skyte av gårde med mellomromtasten. Så hva nå enn dette spillet her, så har jeg tenkt å prøve det ut, og se hvordan i alle dager dette spillet fungerer. Play, ok, da tester vi. Move with arrows, jump with space, a boost, ok. Activate the butter and fly at end time. Jaha, hvordan starter man? Ok. Staying on glowing platforms increase your score, staying on dark platforms decreases your score. Oi, ok. Ok, jeg likte musikken da. Det går bra. Skal jeg prøve å fly litt? Oi! Ok. Skal vi stå litt på den, for da får vi mye score. Ok. Hør på den. Hør på skrikingen hans. What the hell? Ok. Hva er det for noe skrik? Ok, her må vi stå litt da, for mye poeng. Ok. Jeg skjønner ikke helt meningen med spillet. Er det liksom bare... Åh, gutta, se, jeg kom så langt på butter, nei, hva heter det igjen? Jeg husker ikke hva det heter engang, jeg hadde noe sånn der toast-touch. Så hvor langt jeg kom på toast-touch, så gutta, se her, jeg har 400 poeng og 20 smør. Hva? Hva er det her for noe spill? Oi, her blir det glatt også, da. Nå blir det utfordrende, vet du. Nå som jeg kommer såpass langt. Dette er veldig rart, fordi jeg har ikke spilt med piltastene på et spill på... Sikkert 8 år. Da var jeg 8 år da. Points. Ok, sweet. Hva i alle dager er det for noen skrikelyder han lager? What the hell. Vi spiller her, ass. Det må være det rareste jeg har vært med på noen gang. 1-2-3 spill. Det er noe jeg må prøve flere ganger, ser vi som. Jeg vet ikke om dere synes det er underholdende å se på. Kommenter gjerne om dere vil se mer av det greiene her. Se, butterbar er full. Så vi flyr litt. Se her da, det går unna. Nei! Jeg tappte! You killed Mr. Toast Thatch with a score of 1138. Submit score. Se på når han blir jo skadet. Nei, stakkars. Name. QM. Submit. Sending. View high scores. Jeg gir opp. Neste spill er Super Mario Loops i alle dager. Det blir spennende å se hvordan det fungerer. Ok, det loader da, så klart. Ok. Nei, hva er det jeg gjør? Hvordan går jeg tilbake? Hvordan går jeg tilbake? Åh, press esk, ok. Der ser jeg. Ok, nå. Dette er veldig mystisk, skal vi se. Oi, han lurte meg der. Kom igjen. Ja, get wrecked, sier noe jeg. Skal vi samle de... Skal vi komme opp og samle myntene. Boom. Kom oss videre. Boom. Dette ordner seg jo. Opp. Boom. Ja, åh, sopp. Ja! I'm growing huge right now. Ok, her skjedde jo ingenting. Åh, nei! You bastard. You bastard. Nei! Åh, jeg ville ha soppen. Åh. Kommer jeg tilbake til starten igjen nå? Nå skjønner jeg ingenting. Hvis jeg prøver å gå ned i den. Nei! Nei! Åh, jeg tappte. Nei, jeg tappte ikke. Jeg lever. Se her, jeg lever. Nei, men... Hallo, den var jo ikke oppe, og så bare... Hva er det for noe? Det er ikke gøy. Kom igjen. Ja, vi lurte den. Nei, men jeg kommer bare tilbake til samme sted, jo. Super Mario Loops. Åh. Ja, ja. Da-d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 a
Jeg tror jeg skal la det være med det, og så snakkes vi heller i en annen episode. Vil dere se mer 1-2-3-spill, så kommenter gjerne det. Det her var jo riktig, riktig underholdende. Trykk gjerne liker, og del videoen. Abonner, kommenter, bla bla bla, alt det der. Så snakkes vi. Ha det bra!